Kort. Kort og par. Kort og par, kort og par. Nå skal jeg ta en og en, skjønner jeg. Det er så jævlig dårlig i år. Ja! Slipp! Kakk, kakk. Velkommen tilbake til Vikings Golf. Vi skal spille backman på Nøtterøy her. Litt pokegolf. Siden det er 9 hull, så starter vi med 4 kort i hånda. Hvis du enputter, så får du fortsatt et kort. 3 putter, så er det 200 kroner inn i potten. Chip-in er 2 kort. Birdie er 1 kort. Ja. Eagle er 2 kort. Og Hio er 3 kort. Så det hadde vært fint. Du kan ikke få kort hvis du får dårligere enn bogey. Dobbel bogey. Du kan ikke få kort hvis du får dårligere enn dobbel bogey. Så er bogey i sted, mange greier. Nei, dobbel og dobbel. Ja, hvis jeg er bogey i sted, Nei, du kan få kort på bogey. Ok, det er greit. Men dårligere enn bogey. Ja, ja, sånn ja. Da er vi enige. Ja. Skal vi trekke kort? Ja, kan starte. Skal bare trekke litt her og der da. Ja. Da skal jeg ta en og en, skjønner du. Det er ikke så jævlig dårlig i går. Der ble det 3 kort. Og den tror jeg er jævlig bra. Den skal jeg ha, for faen. Den, er den bra? Og den. Siste info til, du skal få se kortet min etterpå. Vi har altså 200 kroner spyttet inn fra før, så allerede 200 kroner inn i potten. Så blir det puttet inn 200 kroner hver gang. Noen treputter. Noen treputter. Siggy er klar, vi kjører på. Tøy, men midt i. Så fint, sånn. Det er jobben han her. Og da blir det kommet mellom 18 og 1, og 18 og 10. Ja. Jeg kjører et 4-jern, jeg blir alltid ute der. For å få en bra lay-up lengde. Åh, den var flush. Litt av fade. Når jeg tenker meg om, så må vi ta den avslutningen fra forrige. Ikke at det bare er en smooth digger ute her, da. First case er å legge meg opp til en kort. 110. Ralph, jeg tar gapet. Er det lang nok del da? Ok da. Jesus Christ. Det er en fin lengde her, Raffi. 107 meter. Så det er perfekt 50 grader, det. Oi, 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 oi. Da er vi heldige, ja. Oi, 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 kanskje taktisk for pokeren, kan vi tenke. Liten chip and putt. Den ble bedre enn trodde. Gardo! Det var en ganske vanskelig chip egentlig, så mye break og... Men det får vi bare overse, den skal jo koppen uansett. Jeg bare tok ut breaken helt, jeg vet ikke. Det var ikke så bra. Og nå break. Da skal vi breake. Til meg. Kort og kort og kort og... Åh. Nesten mann i en bank. Nei. Ja, det ble en bogey. Så det er ikke da for meg, og to putt også, så det er lite spennende. Men gutta fikk kort hver. Hun har en putten sin. Får ikke kort for par. Ja, det er Tigerline. Men det går bra. Du traff den hele purpa. Ja, Tigerline. Det holder line. Highline! Den går vel i fairway, den. Det er sånn du gjør, da. Ja, ja. Der, ja. Midt i. Midt i. Det er god. Takk, Tigerline. Det var highline. Der kan du bare lage. Ja, den. Smart å slå fem av disse andre slag. Ja, den er god, ikke sant? Ja. Det er ingen trær der, i hvert fall. Ja, altså. Det er jo finnen her, i hvert fall. Samme. Nei, den er... Give me a good one, sir. Please. Please give me a good one. Nå stikker jeg ut. Er den varm? Er den varm? Ok. I take this one. Ok. Ja, nå er det bedre kort. Jeg tenker bare å slå en 7 borte der, da. Hadde ikke akkurat et stjerneutslag heller. Vi må følge litt på, eller?
Litt transportsvei. Skal vi se hvor langt vi har i dag da. 176 provisorisk grin oppå bakke, så det er 183 tenker jeg. Motvind. Bare få den så nærmest som mulig, siden det er provisorisk grin. Kommer sikkert å få litt fade også på grunn av dette laget mitt. Ja, fade er ikke så vidt. Det er så litt lang ut også. Ja, vi får se. Vi har nok en god chip i hvert fall. Ja, vi fant ikke min første valg, så dette er min andre valg. Jeg ligger nede i rød, men jeg slår den, siden det er en fin åpning borte der, så vi må ha litt gøy til å gjøre. 185 er det jeg sa til flagget, for den har hybrid. Jeg tror jeg ikke er så dum, altså. Tror du den ble veldig bra? Tror du den ble helt usær? Tror vi går opp til ofte, litt dårlig lie, og måtte vi igjen. Var det bra, ja? En miss på i hvert fall. Det høres bra når gutta roper nice foran også. Ja, ja. Det er fortsatt tidlig på sesongen, så det er provisorisk green. En eagle chip. Det er sånn gimme range markert rundt hullet her, så jeg bare keep å komme inn for det her. Men det er faen ikke lett, tror jeg. Aner ikke hvordan denne vil oppføre seg. Ja, hvis du klarer å få den inn for gimme range da, så får du en putt. Ja, men så vil bare ha det. Da blir det ekstra bonuskort, så la meg prøve å få det til da. Ja! Akkurat, altså. Deilig. Se, her går linja, Ralfi. Par på andre ball. Og to kvart på grunn av det er chipper. Ja. Det er eagle på ball 2 da, for å si sånn. Vi tar det. Ja. Så, vi måtte bare gjøre det sånn. Litt vanskelig med de reglene når det er provisorisk grin. Men jeg tror seerne også er enige med det der. Jeg sitter med chipper. Og par, da får du jo doff. Den, eller? Nei. Er det hjertelig? Men jeg får ett kort, ikke sant? Det var jo også, det er jo også. Så jeg får ett kort siden jeg fikk birdie. Den her er heit, vet du. Den jæveren der. Den skal jeg ha. Oi, oi. Den der er en av de kortene jeg skal ha. Og så har jeg en her. Jeg vil ta den der, tror jeg. Skulle du ha to kort? Nei, jeg fikk bare ett. Jeg fikk ikke bare birdie i kortet. Jeg fikk ikke sånn. Nei, men faen, jeg fikk jo en putt også. Derfor får jeg kort til. Jeg fikk også ett kort til, på grunn av at jeg hadde en putt. Så jeg var jo litt forvirrende med den provisoriske grinen alle sammen. Okay. Er du fornøyd med kortet din så langt? Eller? Nei, jeg er egentlig ikke det. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg har. Det er litt sånn lavt, og så plutselig fikk jeg en høy nå. Men jeg har jo planer om å gjøre masse med birdies og sånne ting, så det går bra. Takk noe gråt på forskudd, eller hva faen man sier. Takk noe seier eller gråt, eller faen, drit i det for meg. Ah, pushet han litt, men den skal vel gå greit i motvinnet der? Ja, tror jeg. Sukker kommer ut i det der. Er det der, meg? Startet såpass mye venstre. Fikk så ligger han. Jeg tror den er good. Ah. Er det bare i busken der, sier? Jeg så den faktisk sprette. Ja, man er en bekk, altså. Den plukker jo ganske mange baller. Ta med den til, ass. Men det er mulig, det er ikke noe. Første er tre, den andre er nummer to. Affa, ja. Den har fått en sinnssyk line. Ja. Greit. Ja, jeg så den falle ned. Ja. Raffi, jeg har 171 meter i motvind oppå bakke. Spiller sikkert som 145 dette her, med vinden. Så vi går i syveren hvis den er såpass mye oppå bakke og motvind. Ja, hvis det er riktig lengde, så er den god. Det ser ut som høy, det skal gå godt. Den er ikke mye bra, faktisk. Ikke opprinn, ikke opprinn. 35 meter. Så vi gir oss et kort nå. Ettersom begge to fikk dobbelt på forrige. Full gang opp. Så blir det greit, da. Taktisk full. Skal jeg prøve å gjøre en birdie og en chip inn, ja? Og det der er rask. Oi, hva faen. Oi, gud av meg da.
Kort, kort og par. Par, kort. Ja da. Kort og par, kort og par. Kakk, kakk. Ja, ser god ut. Så går den akkurat på slutten. En dame, så ble jeg veldig fornøyd. Ja, vi har vant til bitches too. Så det stikker ut, så tar jeg den naboen der. Hvor er naboen? Det er naboen, eller? Den der. Fytt, altså. Uptitt. Det koster 100 kroner i potten for å bytte kort. Nei, han må kjøpe minikort, og jeg får anse det. Hvorfor du kjøper minikort for? Du skal ikke kjøpe minikort. Altså, jeg har bra kort, jeg. Altså, jeg har bra kort. Tror du at han har bra kort? Nei, tror ikke det. Eller, kanskje han har dårlig golf. God kort. I dag har jeg kjørt mye på nede golfspill, skjønner du henne. Du er syk, da. Så det er greit. Litt. Altså, jeg merker at det der er nede. Jeg går i motvinden her. Det er mye vind. Så vi tar litt en safe line i dag. Hit with ease into the breeze. Det var dit jeg ville i hvert fall, for faen jeg slår rolig. Det var faen meg 102 miles per hour swing speed. Bra det. Fitta. En sek skal gjøre. Det er rødt der, ikke noe? Ja. Ja, det er rødt. Og så ned litt baller da, til bekken bak her, så da må vi ta en dropp da. Gjort det før, gjør det igjen. Ja, jeg må legge på den da, gå på en femmer. Det blir jo par, så jeg må jo sette opp en down da, for å få kort. Klakker. Over litt. Ja, deilig slag. Ja, bra. 119 meter. Ganske sterk motvind fortsatt, så nå blir det nyr igjen. Fy faen da. Over dopa der da. Det var dårlig slag. Jeg har slått så dårlig dag, så jeg slår en rolig pitch ut for å prøve å slå en bra gap. Svingen er ikke helt innabords. Det er kort da, så jeg tenker ikke å slå igjen. Jeg går på grunn. Greit. Jeg er kjærkan, ass. Spiller for kort. Å, chipen. Å, chipen. Den kan vi få. Den kan vi få. Thank you. Hva er dette? En jævla bogey da, så jeg er ikke så happy. Er det nok da? Oi, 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 oi. Faen, petta bra i dag, ass. Ja, bogey er kort. Faen, sant, du droppet. Ja, ja. 1, 2, 3, det er par da, det er paren. Du gjør faen av det, eller? Ja, det gjør du. Ja, det er det i hvert fall skjøt. Jeg er bare helt sikker på hva bogey er. Det er god overraskelse når du er par. Du sa til kamera at jeg skulle redde bogey, men da redde jeg paren. Men der står den andre mitt på. Jeg tar ikke andre kort. Jo, faen jeg. Herregud, ass. Det er helt sykt. Det er litt mye høyere, eller? Tror det er litt bedre enn i går, i hvert fall. Ja, da. Ja, ja, der. Nice, da. Den er ferdig. Den trenger ikke å se på mer, Jappa. Jeg tenker det. Samme som meg, eller? Samme som meg. 135, 139. Typer det blir nier, da. Vi har litt medvind. Mulig å få litt flyer i den line her også. Fordelen med kjennebanen er at du kan legge deg litt høyere, fordi det heller ned mot venstre. Faller deg litt til venstre. Det er greit. Jeg har 128 meter raffi på bakke. Det er litt medvind, men jeg går nireren uansett, bare for å komme opp dit. En veldig soft ni. Så kanskje det er lang i den nå.
Jeg hadde ikke trodd jeg skulle få den spinnen der i medvind, altså, fra røffen. Fine griner, altså. Så jeg tror jeg klippet i dag. Å, den er aldri lang nok. Oi, den bare breaka ingenting, da. Ja, jeg får liv. Jeg sikta der og enda der. Åh! Neida. Easy par. Åh, det er special card. Ikke special, men kort. Special, for nå skal jeg få det jeg trenger. Ja. Gi meg det da, så skal jeg fullføre min magiske... Jeg kjenner den der. Den skal jeg ha. Åh, slipp! Ja, smil. Bitte. Det er faktisk moi. Hvis den er lang nok, så er det god. Hold deg utenfor, da. Tror du den er grei, midt på grinen? Ja. Jeg tror det skal gå til høyre på den. Aldri fem, aldri i. Wow! Ja, hva gjør dette? Parkøtten min. Rainbow. Card today. Rett. Lav. Bedre den triller litt enda med der. Jeg tror faktisk den gikk for mye til høyre og kom i røffen der, faktisk. Ora. Høye, da. Ja. Tror du den skal bli grei? Jeg må bare smekke tre hjørne ut der, jeg. Yes. Jeg har 118 meter. Jeg slår en pitch, vi har litt medvind. Jeg tenkte bare å prøve å slå den rolig av. Kom meg godt og nærme den flagget der. Den tror jeg ikke er på, for det er så tritt slag. Oi, god da. Lang burpet. Jeg har 108 meter, Raffi. Så jeg går en full 50. That's the plan. Ja, den er faen meg mye høyere, så det er dårlig aim. Bra lengde, dårlig aim. Til gutta, vet du. Ja, vi fester med hester der, for gutta. Ja, slutt da. Ja. Ja, på vei. Lærte. Jeg visste at det var egentlig det den skulle gjøre, men det var greit å få det bekreftet. For vi startet sesongen når vi treier griner, så er det ikke alltid det breaker så mye som man tror. Ja, da. Den kom mye lenger, jeg trodde, den trodde jeg stoppet mye før. Det er jo. Hvem da? Karta! Blir ikke det? Får du bare plukke av, altså. Må i hvert fall putte for langt følge for den til å gå i, da. Oi, oi, oi. Så. Midt i. Per. Ja da, det er ryddig. Nei, ja. Tre par, gutta. Var litt nervøs, men det holdt. Tre par, ingen kort. Fitta. Par! Par! Wow, den er langt opp i skaven. 183, spilles som 187. Fire igjen. Nei, den gikk bare snorett, den. Å, den penetrerte vinden nå, altså. Ja, den ligger bare bak der. Den er litt lang. Du har slag litt høyere. Ja, det er greit, men det er sånn. Jeg får den med slaget, for jeg måtte liksom dra til litt på det femmeren for å få lengre. Bedre, men... Få sikker å finne først. Det er...
Ok. Ja, det der var så bra hull. Banens letteste tydeligvis, det er bare tull. Men ja, og Siggy med 200 kroner ekstra i potten. Da er vi på hull 18. Skal slå ut her nå. Medvind, kort par femmel, så det blir spennende. Det er jo 200 kroner i potten fra hver, pluss at Siggy hadde på 200 til på sin konto. Så han har 400 inn, så er det 800 totalt i potten. 2 pluss 2 er 4. Siste hull her. Jeg vet at jeg trenger i hvert fall det kort her nå. Helst en chip inn og få to kort pluss en birdie, så jeg får tre kort. Det hadde jeg hatt godt av. Så jeg skal smekke en driver nå. Tier high, let it fly, baby draw. Så satser på faen meg 80 er din eller noe sånt nå. Hullet er 427 meter, er det det? 428 meter er hullet. Den tror jeg er lang. Og der landet han. Og så kom den inn på fairway der. Fy faen, det var bra. Jeg ventet litt ekstra, så den er long, bro. Er det en bunker bounder? Jeg tror det er til venstre, faktisk. Ja da. Men den ligger fint der. Ja. God drive. Thank you. Smackaroo. Det var litt dårlig. Fy 193 medvind. Tenker at femmer er perfekt femmer. Seiler da. Seiler da. Kikk i da. 158 meter. Vi har medvind. Jeg ligger røff. Jeg tror jeg kommer til å få fire. Så jeg tar en 8 i stedet for en 7. Det er greit da. 144 til flagget. Medvind og litt nedoverbakke, så jeg går nieren. Full 9. Kom igjen, det blir bra. Ja da. Deilig. Det er sjukt, ass. Bare zup. Ok, jeg har ligget på et traffic. Starter vi på nytt? Skal jeg gå? Ja, vi får repeat av det her. Åh, er det kødder det? Ja, ja. Prøver vi på nytt, eagle putt. Det er kort her. Trenger det. Bra birdie. Ja. Kort takk for spillet, gutta. Vi får se. Takk for spillet. Vi skal vise den litt svårt. Takk for den. Takk for den. Det har vært jævlig digg med en knekt, skal jeg lindre med. Dette er en knekt, vet du. Skal vi se. Ta hvert fall sånn det ikke er mulig å se, for den var innen balken. Du tok den av bakken på. Skikkelig knekt, eller? Ok, jeg fikk jo faktisk en hånd da, med den sekseren. Jeg fikk straight, 6, 7, 8, 9, 10. Uffa. Deilig. Det var jævlig mange kort, det var nesten straight og nesten flush, som jeg endte med par i 8. Jeg kan si hva jeg startet med da. Jeg startet med de to, men det er ikke noe fin hånd. Ikke sant? Nei. Ok da. Ok. Fucking winner again, så jeg venter litt penger i dag også. Deilig. Da skylder du meg 400, og han skylder meg 200. Yes, sir. Yes. Da skal jeg vipse med en gang, så kan jeg vise deg i kamera at det ikke er noe tull. Det er ikke noen stage-greier. Her har du mine i hvert fall. Ok. Der fikk vi notification på det. Ok, nice. Og så er det JP. Jampe sin vips liker ikke, og den lovde litt ekstra, den liker ikke. Jeg håper dere liker Pokégolf. Dere må gjerne bare kommentere hvis det er noe annet dere vil se, om dere vil se oss spille Pokégolf.
scramble, eller om det er noen spilleform, det har noen forslag til oss, whatever, så er vi opp for grabs vi. Takk for at dere følger med, og gjerne like og subscribe, Vikings Golf. See you next time. Fred ut. Fred ut. Ta vare. Fred ut.